Ok. Ce qui doute pas, pas comme quoi je viens là. Retour. Top numéro. Da gikk lyset ned mange luks. Det var jævla moro. Det var åtte nede i skyfeltet hvor det var hotellet der oppe. Så stod på flipperspill og sånn i kjelleren der, vet du. Og når heisen gikk, så det var nesten så ikke flipper. Jeg orket å bytte den kjula. Faen, det var lort. Heia, turn! Thank you.
Por falta na mão. Nei, den er fyrtusen på. Ja. Det mer rare dommere I avgjørelser I den der. Ja, blatt og spreng. Nei, jeg har byttet flyttet og snudde. Andre som sagt. Hadde det vært den der? Nei. Nei. Jo. Ja, ja. Ja, men ærlig sagt det da. Ja. Dommeren er alene sånn. Som helst på fløyte, hva skal du ta til rappen? Ja, fikk litt. Ja, ja. Fikk mye. Ja, ok. Oi! Yes! Stakkars gutt. Ja. Du slår på å tenke på det, ja. Det det sånn karma, det hvis du ikke helt sykt kan være et direkte straff? Passivvis.
No! Bra! Fy faen, det 5 mot 3. Akkurat denne uken så begynte jeg å vinne. Fortsätt!
Helt ærlig. Bryter kamp. Ikke helt. Brister takler jeg det var. Vi har ingen på høyre siden, alle på venstre nå. Det er en av de første skuddene vi har med på, er det ikke? Takk for kornet. Ja, bare kornet.
strøm, kanskje også borte. Og... Nei, offensiv corner. Ja. Nå står på mange døkene. Løp fort tilbake allikevel. Så fort er ikke det. Og på lengste nå! Jeg har overtalt den hjemme, jeg kom til. Jeg rekte det. Jeg brenner meg før vi sitter en gang til. Vi helt herfra. Hørte jeg bak her? Jeg så det ikke. Se Marius Heina. Har du lært noe på TV-en, eller? Se de to. Ordentlig pytaler, vet du. Går det en til, da? Ja, det går, ja. Enda en, da. Ikke den går oppe, da. Forstyrer kipperen, da. Ja, det er så jævlig vanske på forskjellet, men spørre! Lillefrøm? Ja. Hva er det? Haugesund. Leder han? Leder 3-0 og Lillefrøm. Hva er det? Bra, Marius! Oi, der kom det igjen. Nei, ikke riktig. Skal du vanske? Jeg må lenger legge rundt. Det er ikke det de har i klubben, da? Det er ikke det de har i klubben, da? Det er ikke det de har i klubben, da? Det er ikke det de har i klubben, da? Det er ikke det de har i klubben, da? Det er ikke det de har i klubben, da? Jeg trodde de sa det var første gang på ny bane. Semifinalen onsdag torsdag, så er det vel cupfinalen, er ikke det første juledag eller noe? Jo. Det er ikke så tidlig, men først som i advent, vel? Har du feil klær på deg? Nå skal vi møte Gjerdrum, jo. Du skal filme at Gjerdrum, jo. Da kan vi ikke gå i gult. Er ikke det om gult, da? Det er damer, dem da, som ser forskjell på han og da, de damene. Det er ikke jeg, det er et forskjell i hvert fall, på de vekka. Nei, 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 nei. Ikke vær slem nå, men jeg tror det er lettere at dommeren bytter enn alle jenter bytter. Helt fast, da. Ja. Bare send den vekk fra tribunene. Han har dommer, de har jo 10-12 drakter i seg der. Ja, det går. Bommer opp der, så da skal du få lov å bomme. 0-3 er det. Til det her Rønskog til bortlaget. Turen har bommet på straff. Andre siden. Ikke løper den. Ikke løper den. Det går en av dem. Det er snart en tid nå, da. Det er en av dem. Hvis du går en av 10 ganger og løper helt igjennom, så er det snart en tid nå, da. Hva er det? Hvor langt kveld, da? Hæ? Ikke slo meg den, da. Hva er det? Hva er det? Ja, det må vel gå. Det er den stort han. Hvem er som har den kappen i dag da? Hvor er det sent nå da? Hæ? Der ja, bra spill. Hva faen er det? Nå er vi med, Heine!
spiller ikke her. Må du spille? Ja. Da ble det røykepause. Er det dårlig? Det er lite å gjøre på jobben nå, for du må ta to kamper her for å få litt avpåsnæring. Treskall da. Tryna da. Det var sykkeltur. Det var en sånn stålbjerke som ikke brukte seg. Han syklet en jøster opp, faktisk. Ja, det er en måte.
Han skal egentlig det, altså, men nå får vi det. Jeg er ferdig bare for å kjøre noen om her. Har du skyst med deg? Ja, jeg kjører selv. Har ikke sett om en spil, da. Fy faen, den min. Der går den, eller? Du har ligget opp med hele halvdelen, eller? Ja, det var gaven sin, og tenkte jeg, takk for at du kjøpte bil. Vær så god, her har du en kopp. Er firmabil, eller? Ja. Det er det. Det er ganske rått, kjøpte en bil til flere enn du som får en kopp. Takk for godt. Det er dårlig grep, dårlig drev. Nei, da, men det er vel sjelden du får noe i dag, er det ikke? Kunder surrer jo hvis de ikke får noen ting hvis de handler for 5000. Ja, såpass. Nei, men gå på, gutter! Brian! Ja,
litt en dommer. Det er også en. En mann for mye hver jævla gang. Rikard har slått bort, eller? Ja. Skjønner ikke, han har jo gult kort fra før, da. Så sier man nesten, han har jo oransje kort. Ja, det var det. Det er jo helt vildt. Og vi kan bare taket.